Jeg heter Simen Selsing. Jeg jobber i Compitas med maskinlæring. Det som skiller Compitas litt fra andre selskaper, og en av grunnene til at jeg valgte å jobbe her, er at ansatte eid. Det føler jeg skaper en kultur for deling av kunnskap, og gjør at folk brenner kanskje litt ekstra for selskapet.